Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og i dag så er det min tur til å vise dere favorittene mine for juli måned. Første er et par sko. De er så behagelige å gå i at jeg kan til og med bruke de på jobb. Og de er ganske utrolig. Jeg trenger ikke å ha sokker i dem eller noen ting. Det stoffet her er så mykt. Det er ikke noen skarpe kanter som gir gnagsår. Sålene er ganske tynne egentlig, men samtidig så... Det er et eller annet med dem som bare gjør dem så behagelige å gå på. Så jeg elsker dem og har brukt dem masse. Jeg hadde blant annet med dem med de her til København. Veska mi, det her er fra designeren Don Donna som jeg har kjøpt på Moritz. Det her er bare en sånn helt vanlig liten svart sånn festveske, kan vi kalle det det. Den kommer med bare et lite rom foran her som mobilen min alltid bor i, og så har du et lite rom her som du kan ta med deg. Det aller nødvendigste, det er ikke den største veska i verden, men jeg likte det at den er svart, og så likte jeg det at stroppen er såpass lang at jeg kan bruke den sånn over kroppen, sånn at jeg slipper å på en måte ha den bare på skulderen sånn og så gliner jeg hele tiden, for det er irriterende. Solbrillene mine er neste favoritt. Jeg tror den kostet 79 kroner på Kapal, er jeg ganske sikker på. Men det er den vanlige, helt klassiske formen, men jeg synes de her er utrolig behagelige å ha på seg. De her har vært med overalt. Taylor Swift sin Wonderstruck Enchanted, eller Enchanted Wonderstruck som han også heter. Det her er fragrance-mesten. Nå begynner den flaska her å bli ganske tom, men jeg har en hel en som jeg ikke har begynt på enda. Så jeg tar det helt med ro, for jeg vet at jeg har mer av den. Men det her har vært så siden eneste lukta jeg har brukt hele juli, og jeg tror ikke det kommer til å forandre seg fremover, for jeg har blitt så utrolig glad i den looken her, at jeg glemmer litt alt det andre jeg har. En annen ting jeg har vært veldig, veldig glad i, er de sånne strikker, sånn som det her. For det her er en sånn ny type strikk som kom og ble ganske stort, fordi det skal være så skånsomt for håret. For å være helt ærlig, jeg kan ikke si noe på om det er skånsomt for håret eller ikke, men jeg bare synes de er veldig deilig å ha i håret. De strammer ikke på håret, men samtidig så sitter håret på en måte, hva skal man kalle det, det sitter fast da, at den sklir ikke. Jeg var helt sikker på, når jeg så det her første gang, så var jeg sånn, åh, de her kommer jo bare til å gli ut av håret liksom, at ikke de kommer til å sitte, men det gjør dem. Så har jeg slettet tanga våres. Det her er Remington. Den her har jeg hatt i så mange år at jeg vet ikke helt når jeg kjøpte meg den engang. Men den ser bare sånn ut. Du kan stille på gradene, så du trenger ikke å ha den på full guffe. Jeg skal ærlig innrømme at en av de tingene jeg liker best med den her, er det at håret mitt ikke blir helt slett. Og det her høres ikke rart ut, og jeg mener at jeg har nevnt det her før også, men når jeg sletter håret mitt, jeg liker å slette håret mitt, og det er også en favoritt den måneden her, men jeg vil ikke ha det på en måte helt rett, for det synes ikke jeg blir fint på meg. Så derfor så liker jeg det her, fordi at, ja, sånn som dere ser jo på håret mitt nå, jeg har brukt slettetanga i dag, og håret mitt er jo slett, men samtidig så er det ikke sånn at det ligger helt inntil hodet mitt da, for å kalle det det. Og det er det jeg liker veldig godt med det her. Da nevnte jeg jo det at å slette håret mitt var en favoritt, og da går jeg også over til å snakke om den nye hårfargen min. Det fikk jeg ordnet på Nikita på Rygge Storsenter hos Sara, og så hele den opplevelsen er egentlig en favoritt. Det er en favoritt at jeg fikk endelig farge håret mitt rødt, sånn som jeg har drømt om kjempelenge. Nikita er en favoritt, og Sara spesielt er en favoritt. Jeg og Guru skrev et blogginnlegg om hele greiene som jeg kan linke under, så dere kan lese litt om det, fordi at vi var så fantastisk fornøyd når vi kom ut fra den hårsalongen, og selv om det tok ganske lang tid, så bare resultatet ble så utrolig bra. Dette er en favoritt hos Guru også, men hun glemte å nevne det i favorittvideoen sin, så jeg lovte at jeg skulle nevne det hos meg. Så har jeg de to armebåndene her. Det første øverste her, det svarte og hvite, er kjøpt på Kremhuset. Jeg kjøpte ett til meg og ett til Guru, som bare litt sånn vennskapsarmebånd-ting. Og så det nederste her er et grønt, bare en grønn tråd med et sånt anker på tuppen, og det er et Bracelet for Hope armebånd. Jeg linker nettsiden deres under her. De har internasjonal shipping, så de sender til Norge, og du betaler 250 kroner for armebåndet, og så går da 100 kroner til en
sånn charity type ting. De har litt forskjellige som du støtter, så det kommer litt an på hvilken farge du velger, og da utifra hvem du støtter. Jeg og Guru valgte å støtte hver vår, eller om du på en måte fester det på en veldig enkel måte, du trer bare ankre gjennom en sånn løkke, så sitter det veldig bra. Og jeg er veldig fornøyd med mitt grønne da, for at grønn er jo yndlingsfargen min. Så fikk jeg en gave av Kino og Moi når de kom hjem fra London. Det er den panda på skriveboka her. Og hvor fin er ikke den? Altså, hello! For det første, jeg elsker jo pandaer, dere vet jo det. Det er liksom da bare sånne helt... det er ikke noe lindre eller noe sånt, men det er da... De ser ut som pandaer-arka også. Men for en panda-elsker så er den her helt perfekt. Av mat så har jeg bare Kombo. Det er en restaurant som ligger på Rygge Storsenter som serverer kinesisk mat. Jeg og Guro har snakket om Kombo så mange ganger, men jeg ville nevne Kombo den måneden her også, fordi at vi har vært innom et par ganger. Det er så hyggelig å komme inn der, for menneskene som jobber der er så hyggelige. De tar deg så godt imot, og det er utrolig god mat! Jeg har to mobilspill. Det første er Farm Hero Super Saga. Det er et sånn tre på rad, fire på rad spill, ting som du skal fjerne frukt, og så kommer du da opp i forskjellige leveler og sånne ting. Det var et spill som jeg faktisk oppdaget etter at jeg så en video av Nerdy Nummies, der hun lagde sånne cookies i form av disse figurene som du spiller med på det spillet her, og har blitt helt hekta. Jeg beviter bedre enn å begynne å spille sånne spill, for jeg blir helt hekta, og jeg klarer ikke å legge det fra meg, og jeg bare sitter og venter på at jeg skal få nye liv og sånne ting. Det andre er Emoji Blitz, som er da Disney emojis, som du skal drive og fjerne på samme måte som den farmhouse-tingen. Så jeg driver og spiller disse to annen gang, da, sånn at jeg liksom, mens jeg spiller Disney-versjonen, så kan jeg vente på å få liv da på farmhousen, og så omvendt. Ferien til København er også en stor favoritt, selv om jeg ble syk siste dagen, så driter jeg egentlig i det, fordi at jeg og Guro hadde en så utrolig koselig og avslappende og fin tur sammen, at det at jeg ble litt syk, det ødela ikke noen ting, for å si det sånn. Over til filmer og serier og sånn. Første er Zootropolis. Det er da en Disney-klassiker, og jeg har en egen video om Zootropolis, som jeg tar også linker under her, sånn at dere kan høre hva jeg synes og sånne ting. Men jeg bare synes, altså, den måtte med i favorittene, fordi at det er Disney, og jeg elsker den, og den var så utrolig fin. Den andre er en film jeg så på sammen med mamma. Dette er en Disney og Pixar-film, som heter Den gode dinosaur, The Good Dinosaur, på engelsk. Jeg og mamma så den på engelsk. Jeg er ganske sikker på at dette er den nyeste som har kommet ut nå av de Disney Pixar-filmene. Og jeg kjøpte den på DVD, og bare var litt sånn, ja, jeg vil jo gjerne se den i hvert fall. Men så utrolig herlig film. Jeg og mamma, vi lo høyt flere ganger, og den var bare så utrolig fin. Han hovedkarakteren var så genialt skrevet, og de sånn nydelige tegninger, og bare utrolig, utrolig fin. Over til andre filmer jeg liker, da må jeg nesten ta frem telefonen min, for her har jeg en liste. Når det gjelder filmer jeg har sett på Netflix, så må jeg nevne Barefoot med Scott Speedman. Den var utrolig fin. Jeg var litt sånn... Grunnen til at jeg så på den var fordi at han spilte inn, og jeg liker han som skuespiller veldig godt. Men filmen overrasket meg, og det var utrolig fin handling. Og han var morsom samtidig som han var litt sånn lærerik på en måte, og romantisk og faktisk litt spennende. Men det er en sånn film som får deg til å tenke litt, og det likte jeg veldig godt. Så har jeg sett en film som heter Fourth Man Out, som jeg tror, hvis ikke jeg tar helt feil, så tror jeg det er en Netflix original film. Med blant annet Park Young og Cord Overstreet. Begge to som jeg er veldig fan av, fordi jeg har sett dem i andre ting, spesielt Park Young. Det handler om en 24 år gammel mann som kommer ut som homofil til vennene sine. De er en sånn vennegjeng på fire gutter. Og på en måte hans... Hva skal man kalle det? Ikke kamp, for det vil jeg ikke kalle det, men hans reise da, inn i en litt mer åpen hverdag, og hvordan hans forhold til
beste kompisene sine på en måte forandrer seg, hvordan de ikke forandrer seg, utfordringene det byr på, både for han og for vennene, og det var en sånn, igjen, en veldig fin sånn film som får deg til å tenke, men samtidig så ler du, og samtidig så blir du litt rørt, og samtidig så kan du kanskje bli litt sånn frustrert og irritert, men at han på en måte får fram så mye følelser, så verdt å se, at jeg har sett den to ganger allerede. Den siste Netflix-filmen jeg vil nevne er The Fundamentals of Caring med Paul Rudd. Igjen en film som får deg til å tenke litt, men det her var en mer sånn komedietype film, som var faktisk utrolig, utrolig fin. Selena Gomez spiller også her, men jeg synes det at Paul Rudd igjen, som alltid, er bare genial i det han gjør, og en sånn ordentlig fin film som jeg koste meg med når jeg så, det er en Netflix original, og det kan virke som Netflix ligger og lager filmer som du skal tenke litt på, men samtidig så er det filmer som virkelig setter seg i hodet ditt, som du ikke glemmer så fort, og det liker jeg. Så har jeg også sett på noen serier. Jeg har sett på Supernatural. Jeg kommer tilbake til den og kommer tilbake til den. Jeg snakket om det litt igjen i noen vlogger også. Jeg så det at Linda hadde begynt å se på Supernatural. Men jeg digger den serien. Jeg har sett så å si alle episodene flere ganger. Og det jeg liker med den er at det er en sånn, ja, Supernatural, men det er jo en sånn, ja, vampyrer, varulver og sånne ting. Men samtidig som serien er spennende, litt skummel innimellom, så er den mest morsom, og Jared og Jensen som spiller disse brødrene er bare helt geniale skuespillere, og de sammen med Misha Collins som spiller da Cass, de får fram en sånn dynamikk seg imellom som bare gjør serien så utrolig bra. Jeg har også sett på en del episoder av Gilmore Girls mens jeg har ligget og vært syk. Jeg har alle sesongene på DVD. Nå kommer det flere episoder på Netflix. 25. november fikk jeg vite i går at det hadde premiere. De kommer med 4 nye episoder. Hver episode varer i 90 minutter. Og jeg bare gleder meg som en liten unge. Det kan ikke bli november kjapt nok, fordi at jeg kommer til å sette meg ned og se på alle 4 i løpet av en dag. Jeg driter i om jeg blir sittende oppe til klokka 4 om morgenen. Jeg skal se de episodene så fort de kommer ut. Siste serien er en serie som heter iZombie. Det er en serie som jeg faktisk ikke har sett før, men jeg så den på Netflix og tenkte ja, jeg kan jo gi den en sjanse, for han er lagd av samme fyr som lagde Veronica Mars, og Veronica Mars var jo en genial serie. Jeg vet også det at Robert Buckley spiller inn, og han spilte i Wonder Hill, så jeg er en fan av han, og jeg har jo lest om serien og sånne ting, jeg har bare aldri sett på han, men nå har jeg sett hele første sesongen, og den er faktisk veldig, veldig bra. Så har jeg 2 YouTube-videoer jeg må nevne før jeg går over til musikk. Kent Boyd har danset en dans til i en video som ble lagd i forbindelse med Pride. Han ble også da gjort om litt grann til en sånn for å hedre de som døde i Orlando-skytinga. Og de danser til en sang av Ex-Ambassador som heter Unsteady. Jeg liker veldig godt dans. Jeg er en fan av dans. Ikke på samme måte som Guru er en fan av dans. Jeg tar meg ikke selv veldig ofte å sitte og gråte fordi jeg ser en dans. Men jeg merket det at den her var noe spesielt med, men igjen også på grunn av budskapet i videoen, men også da på grunn av alt som hadde skjedd i Orlando i Florida rett før. Så det var en veldig, veldig fin video, og jeg linker den under her hvis du har lyst til å se den, for at den var utrolig bra. Nancy Sterling har kommet med ny musikkvideo og ny sang som heter The Arena. Hvorfor jeg nevner YouTube-videoen er fordi at i videoen så danser hun med Derek Huff, som er min favorittdanser over alle dansere. For å høre seg, de danser så utrolig bra sammen. Sangen er utrolig bra, jeg har lagt den til på lista mi på Spotify også. Men jeg skal innrømme, siden hun spiller jo bare, hun synger ikke. Så jeg synes det er bedre å se på musikkvideoen enn å bare høre på sangen, men jeg liker å høre på sangen også. Fra den nye CD-en til Dan plus Shay, som heter From the Ground Up. Det er en sånn, litt sånn rolig sang, men det er en country-sang, og
jeg hørte den tilfeldigvis, for jeg hadde bare lagt i alle sangene på spillelista mi, for at jeg ville høre gjennom den nye CD-en deres. Og så kom den her opp, og jeg bare, ja takk! Favoritt, favoritt! Jeg har en ny Adele-sang som favoritt denne måneden her, og det er Send My Love To Your New Lover. Det er en utrolig kul sang, jeg elsker på en måte rytmen av sangen, men altså, det er lite Adele gjør som blir feil, så er det noe overraskende at det er med. Stand By You av Rachel Platten er utrolig fin. Som dere vet så elsker jeg The Fight Song av samme sangeren. Men nå fant jeg en ny sang av henne som jeg har fått helt illa på, og som har på en måte gått mye gjennom øretelefonene når jeg skal sove, for å si sånn. Siste sangen er en sang av en artist som jeg ikke har peiling på hvem jeg er, for å være ærlig. Altså, jeg vet hva han heter, men jeg har ikke peiling på hvor han er fra, jeg har ikke peiling på noen ting rundt den. Jeg hørte den sangen her på Norrby kjøpesenter, og så brukte jeg den Shazam Red-appen min til å finne ut hvilken sang det var, for jeg syntes han var så fin. Og det er Martin Almgren. Jeg regner med at han er svensk, for å være ærlig. Og sangen heter Bricks. Og den har et sånn tempo som bare gjør meg utrolig glad, men sangen er så utrolig fin i tillegg, så jeg bare, ja, den likte jeg. Tro det eller ei, så er jeg ferdig med månedens favoritter. Det var en hel haug den måneden her, men sånn skjer. Legg igjen en kommentar og fortell meg om noen av dine favoritter i juli. Jeg elsker å høre hva dere har likt. Trykk liker hvis dere likte denne videoen her. Abonner hvis dere har lyst til å få med dere flere videoer. Vi legger ut 2 videoer hver eneste dag. Vi har 1 hovedvideo, og vi har 1 vlogg. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!